Er dere plass på bussen? Hvordan det? Vil du prøve igjen? Ja, egentlig. Halla, bitches! Vi skal komme på den bussen, og så skal vi ha det dritfett. Etter det så skal vi komme inn på den skolen. Så skal vi dra til Miami sammen. Ja. Alle kan gjøre feil. Det her kommer til å gå bra, ok? Faen! Få tristet av horemnene dine, da. Hva er det du skal den? Ja, jeg skal bare ha den. Liksom. Det er bedre enn porno. Den som står bakom det her skal straffes like hårdt som en voldtektsmann. Noia, tuller du? Alle hater meg! Alt handler ikke om deg, Maria! Hvis du er så jævla usikker på deg selv, så burde du kanskje ikke ta dop, da. Du må være verdens dårligste bestvenn. Tillsammans så kan du och jag hitta den skyldiga. Jag har ett namn. Får inte jag det? Då kommer jag skapa ett helvete för er. Och hitta.